Hei på deg, og velkommen til Gründerkanalen. Vi har så kommet til episode 334, og i dag skal du få møte en av favorittkundene mine, Kristin Weholt. Du, hvis du hørte til forrige episode av Gründerkanalen, så hørte du at denne jenta hadde en totally mental breakdown. Og da er det lurt å ha noen strategier for å komme seg fort opp igjen. Og jeg lover deg at hadde dette skjedd for eksempel for 7-8 år siden, så hadde ikke jeg vært i stand til å snu det på så kort tid. Og det er derfor det er så smart å ha en stressmestringscoach. Så jeg jobber mye med Kristin på ScaleUp. Hun er en av kundene mine, og jeg vet at hennes tips og råd vil hjelpe deg som glemmer kanskje å lade ditt eget batteri like mye som du lader telefonen din. Jeg vet i hvert fall at denne episoden var superhjelpsom for min egen prosess, og jeg håper det at den blir å rocke din dag også. Jeg må jo bare si det også, ikke noe smart morgen. Altså, måten du starter dagen på, din morgenrutine, er bare alfa og omega. Nå når jeg har bygget opp batteriet mitt fra rødt til grønt, så er det å ha en rå morgenrutine som fyller på. I tillegg så må jeg innrømme det at jeg har kommet meg skikkelig godt i gang med personlig trener og massasje, og det hjelper jo alltid på batteriet. Men det jeg ville dele med deg, at hvis du går på grysinning.no/smartmorgen, så får du mine morgenrutiner, og de er bare gull. Og så får du masse tips og råd på hvordan lade batteriet ditt. Jeg vet ikke om det er bare meg, men etter å ha familien på besøk nå i 2,5 uke, så trenger mitt batteri å lades enda mer. Og da er de gode rutinene bare gull. Så last deg ned grysinning.no/smartmorgen, og glem ikke å gå og følge denne rå dama som du skal få lytte til akkurat nå, Kristin Weholt. Hei Kristin, og velkommen til Gründerkanalen. Hei Gry, takk for at jeg får være med. Ja, dette er andre forsøk, for sist gang så fikk jeg så mye. Jeg vet ikke hva jeg gjorde for noe, men det virket som jeg satt og ristet på foten, så det var en evig dunking i lyden, men her er vi igjen. Ja, men det går bra. Du, for de som ikke vet hvem du er, hva er det du gjør, og hvordan er det du har din gründerbedrift? Mitt hjerte, altså i mitt hjerte så er jeg genuint opptatt av at folk skal ha det bra på jobb. Altså kjenne arbeidsglede, så jeg jobber med stressmestring, både som coach og kursinstruktør, så jeg jobber med de som har lyst til å få en spennende karriere, men som har lyst til å enten dempe stress de opplever nå, eller de skal forebygge, eller bare prestere på sitt beste, rett og slett. Så hvordan kom du inn i det her, da? Jeg har nok alltid hatt en sånn faglig interesse for psykologi. Opprinnelig så er jeg jo litteraturviter. Jeg tok hovedfag i litteraturvitenskap og skrev hovedoppgave om en roman om posttraumatisk stresslidelse, og litt annet jeg da at jeg skulle bli coach og jobbe med stressproblematikk 15 år senere. Så jeg tror ikke at jeg alltid hatt den interessen, men jeg fikk jo også en personlig erfaring med alvorlig stress. Det har jeg hatt i flere runder. Så for en 7-8 år siden så var jeg i en fantastisk jobb. Altså jeg er sånn som må jobbe med å begrense engasjementet mitt, for jeg går så opp i det jeg gjør, så jeg elsket den jobben med hud og hår. Og det var på en måte et litt sånn grenseløst arbeid. Det var internasjonalt, jeg reiste masse, jeg fikk snakke om bøker jeg var kjempeglad i. Jeg kløy på meg ofte i æren og tenkte, får jeg betalt for det her? Altså jeg var så glad i jobben min, men det ble på en måte litt sånn grenseløst. Og så kjente jeg at over tid så ble det ganske, det ble en slitasje, og til slutt et alvorlig stress, og jeg var farlig nær å møte veggen, og det ville jo i så fall ikke være første gang, så jeg tenkte, nå må jeg ta rev i seila, og lære meg stressmestring. Så jeg leste alt jeg kom over, av bøker som skulle gjøre livet mitt lettere. Og så kom jeg også til en sånn, et punkt hvor jeg skjønte at det var viktige sider ved meg selv, jeg ikke fikk brukt i jobben min, selv om jeg var så glad i den. Så det var liksom sånn kjærlighetssorg da jeg slo opp med den jobben. Og så satte jeg meg på skolebenken igjen og lærte det jeg trengte å lære for å jobbe mer sånn, at det skulle bli jobben min. Og det som handler om stressmestring og trivsel, og det har det blitt. Og så har jeg også alltid hatt en sånn, jeg tror innerst inne en gründerdrøm.
Jeg har alltid hatt en liten sånn stemme inn i hodet som har viska til meg. Du vet det, Kristin, at også dette en freelance kompetanse. Så jeg bare har hatt den, og det var det jeg ikke fikk brukt da, i den jobben jeg var så glad i. Jeg har et stort behov for å være kreativ, og lære og eksperimentere og utforske. Og det har jeg jo rom for nå, så det var sånn jeg havnet her. Ja, kort sagt. Ja. Spennende. Så nå har du online-kurs? Ja, det har jeg. Ja. Og en-til-en-coaching. En-til-en-coaching. Mm. Og du bruker sosiale medier for å finne kunder? Ja, det gjør jeg. Jeg bruker Instagram og LinkedIn og Facebook, men først og fremst Instagram nå da. Og så har jeg en blogg hvor jeg skriver, og en podcast er mye av det samme der da. Så jeg elsker jo å produsere innhold og skrive også, så derfor jeg også bruker den kreative siden da. Så spennende. Mm. Du, dette med stress, la oss snakke litt om det, for det der er veldig mange som enten hater jobben sin og får stress, eller elsker jobben sin og får stress. Mm. Mm. Hva tror du er grunn til at vi går så langt? Altså, ingen jeg kjenner, foruten man Henrik, som lar, og, jo, to stykker jeg kjenner, to menn i mitt liv, lar batteriet sitt gå tomt. Mm. Jeg vet ingen jenter egentlig som lar mobilen sin gå tom for batteri, mens jeg har ingen hemninger med å gå tom for batteri selv. Det måler ikke engang at de er på gult, og vet at de er på gult. Ennå faresignalene er der med hodepine, netter de ikke får sove, rastløshet og tårer som kommer både hit og dit, og likevel så skjønner man ikke jeg er på gult og kanskje på rødt og gjør noen ting. Hva er det som gjør at kvinner pushe seg selv mer enn mobilen? Min erfaring jo at det her skjer menn også. Jeg kjenner menn som har vært der. Jeg har hatt dem som kunder. Men jeg tror jo at det handler noe om, altså du kan snakke om dyp psykologi. For min egen del så var det vel det at jeg liker, og jeg den som elsker jobben min, ikke sant? Og ble nesten utbrent av det. Og det handler vel om at jeg liker å pushe meg selv. Jeg liker å kjenne grensene mine. Og så går det for langt, ikke sant? Og det er jo mye i stress som sånn selvforsterkende. Fordi når du brenner lys i begge ender, så begynner du for eksempel å sove dårligere. Du begynner å bekymre deg mer. Du begynner å gjøre feil. For det går jo rett på prestasjonsevnen din, selv om du kanskje er litt sånn fartsblind for det selv, da. Og du havner lettere i konflikter. Så det er mange ting som oppstår underveis som bare skrur til stresset. Så du havner i en sånn negativ spiral. Og du blir fartsblind. Det er liksom stresshormoner som gjør at du får tunnelsyn, da, så du ser på en måte ikke hvor alvorlig det etter hvert blir. Så du blir liksom blind for din egen situasjon, og det blir bare verre jo mer stress der. Så jeg tror det er noe av forklaring på at selv når du ser varsellampene blinke, for det er det mange som gjør, at de kan jo se i ettertid at wow, jeg så jo den veggen komme. Men jeg tror, og det var også noe av det jeg erfarte selv, da, at jeg kom meg på en måte ikke ut av det. Jeg klarte ikke å snu noen mønstre, for det er det du må, og det har du på en måte ikke kapasiteten når det har blitt skikkelig ille. Så det er den siden, da, at du går så opp i det, at du også bagatelliserer de tegna du har. Jeg kjente det at jeg tok det ikke på alvor. Jeg tenkte at, klassisk sånn, bare det blir ferie nå. Men når man har gjort det 3-4 ganger, hallo i luken, jeg kjenner en tøtta her som gikk på en smell 3 ganger, og nå sier jeg bare, jeg er faen ikke dum, unnskyld uttrykket, jeg er pokker ikke dum, nei, så derfor så skal det aldri skje igjen, men jeg måtte implementere noen ekstreme vaner for å måle hvor jeg var henne. Fordi at når du har gjort det 3 ganger, så, og jeg ser jo folk går på en smell, jeg vet ikke hvorfor vi kaller det en smell, jeg synes det er ganske dumt, men man blir rett og slett fysisk syk av mangel på grensesetting. Og jeg tenker når man har gjort det 3-4 ganger, så bør man jo sette seg ned og vurdere hvor man er henne i livet og hvor man skal gå. Jo, men det er jo nettopp det. Kanskje du ikke har gjort den vurderingen tidligere da. Kanskje du tenker at det var et engangstilfelle uten å se at det er noen tilbøyeligheter jeg har. Altså, jeg vet jo at jeg har en tilbøyelighet fordi jeg liker å presse meg. Jeg liker å makse ut, liksom. Og jeg kjenner mange som er sånn. Det er på en måte litt sånn jeg er skrudd sammen, og så må jeg lede meg selv da, til ikke å gjøre det, sant? Jeg må ha, som du sier, noen rutiner
noen sånne check-ins med meg selv for å se, ok, hvordan ser dashboardet mitt ut nå? Ja, her det noen lamper som blinker, og klok av skade, så vet jeg at konsekvensen av at jeg ignorerer den lampa der sånn, det blir at jeg, ja, jeg risikerer helsa mi. Og så det noe med at etter hvert så vil du også se da, fordi vi har en tendens til å pushe vår selv, tror jeg, fordi vi innbiller oss at vi skal, bare vi jobber litt hardere, bare vi jobber litt hardere nå, så oppnår vi det vi vil. Men det vi ser i ettertid, det jo at jeg var jo ikke produktiv på den tiden der, jeg bare løp i hamsterhjulet, og jeg ikke tjent med å jobbe mer nå. Altså, forskning viser jo at vi ikke, når vi bikker 55 arbeidstimer i uka, så det vi gjør etter det, det på mange måter waste. Og det prøver jeg å huske da, at ja, jeg kan godt knuse inn litt til, jeg kan liksom knokle meg videre, men jeg ikke produktiv. Jeg ikke produktiv, det ikke det visste, men det måtte jeg jo lære litt mange ganger da. Ja, jeg synes det fascinerende at det kan gå så lenge, for i hvert fall jeg en veldig smart dame, i hvert fall ser jeg på meg selv som en veldig smart dame. Og likevel så klarte jeg å gå på smell tre ganger, og da mener jeg, når jeg snakker om å gå en smell, så sier jeg det at jeg ble så syk jeg ikke kunne jobbe. Og når du da setter helsa di i fare, som egentlig er alt, fordi at du skal pushe deg selv, så mangler man jo litt gangsyn. Jo, men og så har du den andre typen stress da, som kommer av mistrivsel, at du på feil plass for eksempel. Og det kan også være, det kan jo være at du ikke klarer å sette grenser, du har noen verdier i livet ditt. Altså jeg også har, vi jo styrt av verdiene, enten vi er klare over hva de verdiene eller ikke, de ligger under og virker. Så jeg har jo også hatt en sånn verdi om at jeg verdifull for jeg flink, for eksempel. Så det jo mange, det jo komplekst, stress jo komplekst. Så det jo kanskje noen leveregler vi har da, som tilsier at vi skal være sånn også. Det ikke nødvendigvis bare det at vi vil pushe grensene våre. Så jeg synes jo det spennende å utforske sånn, kompleksiteten i det. Ikke bare det at vi skal gjøre noe vi trives med, men også hva de egentlig driverne våre? Hva får jeg ut da? Og drive meg selv hardt? Mm. Det bare det adrenalinkikket og mestringen som er det positive stresset da? Eller er det noe mer? Så jeg tenker at det å ha litt sånn nysgjerrighet på, ja, hva mer handler om, altså så det med perspektiv, sant? Det med hvordan vi har det versus hvordan vi tar det. Jeg husker første gang jeg hørte det at stress handler ikke så mye om hvordan du har det, men hvordan du tar det. Stress en opplevd ubalanse mellom ressurser og krav, det som en sånn definisjon på stress. Opplevd en subjektiv erfaring. Det handler om hvordan du tar det. Jeg husker jeg ble provosert. Og så det fort gjort å gå til selvpisken da, sant? Og tenke sånn, åh, det er bare jeg som må bli mer robust. Det er bare jeg som er aspeløv. Og det er så typisk meg å bli, jeg lett stresset. Så har man kanskje sånne sannheter om seg selv da. Men hvis du ser friheten i det da, når jeg tok det innenfor meg at, ok, kan jeg ta det på en annen måte? Kan jeg se det her fra et annet perspektiv? Det hjelper veldig da, og det jo også, det jeg tror jeg noe av nøkkelen, at etter hvert så lærer du deg til å se din egen påvirkningskraft på livet ditt da. Du er jo i 100% kontroll over livet ditt, tenker jeg, og det, når jeg fikk det perspektivet, så endret alt seg, for det betyr at hver en nedtur var en konsekvens ut av de valgene jeg tok i går, eller i forgårs, eller tidligere. Jeg er så fascinert over, jeg har fått en ny sånn duppedings som måler hvordan jeg har det, egentlig, eller hvordan kroppen min har det. Og den måler altså søvn og restitusjon, og den gir meg faktisk grønt, gult og rødt lys. Fantastisk. Og det er så interessant, for i dag fikk jeg gult, for eksempel. Enda jeg sov, jeg la meg da jeg skulle legge meg, jeg har fått en madrass som er temperert, jeg har gjort det jeg skal gjøre for å få optimalt med søvn. Så den sa søvnet de optimalt. Men i går gikk jeg på en joggetur, som jeg tok meg helt ut på. Og så sa han det at, i dag kan du ikke trene. Og hvis ikke jeg hadde fått beskjed om at du er
langt nede på det hjulet. Jeg var på 33%, og det langt, det nesten rødt. Ja. Og da tenkte jeg bare, hadde ikke jeg hatt den til å fortalt meg det, så hadde jeg gjort det jeg skulle gjøre, for det står i kalenderen min. Og jeg en person som gjør det jeg sier jeg skal gjøre. Så det en sånn der avveying hele tiden om, ja, jeg skal gjøre det jeg skal være til å stole på, men også det å lytte til hva er det kroppen er faktisk klar over. Mm. Det er utrolig fascinerende om hvor blind jeg blir. Og hvis du gjør det hver eneste dag i 2 måneder, så blir du syk. Ja, men du sier noe viktig der, fordi at du hadde tenkt, altså det stod jo noe annet i kalenderen din enn å hvile. Og jeg tror også at veldig mange, altså stress i seg selv jo ikke farlig. Litt stress, det trenger vi jo for å utvikle oss, for å kjenne mest det adrenalinkikket, det godt, det positiv stress. Altså det blir jo negativt når det langvarig. Og noen av de jeg møter, og meg selv inkludert, altså, det hadde vært så lenge at jeg trodde alle de tegnene jeg hadde, og litt stiv nakke og vondt i magen, det hadde blitt normaltilstanden. Så jeg forstod ikke nødvendigvis at det er tegn, at nå må du restituere. Men hvis du har en sånn klokke da, som sier at nå er det gult lys, du må ta deg en timeout. Det er jo helt super, for det er det man må trene seg på. Og du får jo noe masse erfaring, sant? Du lærer jo av det den klokka forteller deg. Så det tror jeg også er noe av grunnen til at vi kan drive oss selv så langt, da, at de tegna vi har, de har blitt normalen vår. Vi vet ikke egentlig stress. Det er mye stress i livet vårt, og mye av det er helt normalt. Vi skal ikke gjøre stress til noe vi skal være redd for, som om det var en sykdom, for det er det virkelig ikke. Vi trenger å kunne føle stress for å være skjerpa i situasjoner. Det er sånn vi har overlevd, liksom. I evolusjon, men når det blir langvarig og helseskadelig, det er da vi liksom vi må lære å tolke tegna våre. Det er kjernen av stressmestring, da. Så det å, ja, å prøve å finne ut av, men hvordan er jeg når jeg er på grønt lys? Altså, hva vil det si å være grønn? For det tror jeg mange av oss har mistet kontakt med. Det tror jeg også. Jeg var i hvert fall en av de som hadde mistet kontakten med. Jeg brukte den klokka i 3 uker. Og den gikk ikke opp fra gult, uansett hva jeg gjorde. Helt til jeg fant ut at det ene glass vinet som jeg tok meg, det slo meg ned. Så nå jeg sluttet å drikke alkohol, eller jeg kuttet ned til en dag i uka. Og nå er jeg bare på gult en gang i uka, hvis jeg ikke pusher meg for hardt på trening. Og jeg ante ikke, for at jo mer jeg følte at jeg var ute av kontroll, jo mer behov hadde jeg for det ene eller to glass vin. Ja. Og det ante jeg ikke, at det var bare en runddans som brøt meg ned. Og jeg tenker bare, hvor mange ganger har ikke jeg trodd at det var bra for meg? For du roer deg jo faktisk ned. Du kjenner jo det at du blir litt bedøvet etter ett glass. Selv om det bare er ett glass, så kjenner du den roen, den kosen der. Men det var sjokkerende på meg hvordan det påvirket hjertet og ja. Men det er jo også en del av det en trenger å reflektere litt over. Hvilke gode mestringsstrategier har jeg? Altså, da jeg var på mitt mest stresset, jeg var helt på randa liksom, av å bli langtidssykemeldt. Hvordan merket du det? Hvordan vet du at du var randen? Åh, jeg var fullstendig insomnia. Jeg sov ikke. Jeg lå som en sånn boost i ukesvis, så kunne jeg liksom leve på 3 timers søvn. Wow. Og det er det samme som å gå på jobb med promille, altså. Ja, du skal ikke kjøre bil, da. Nei. Og jeg husker jeg var så stiv i ansiktet at når jeg la hodet på en myk pute og skulle legge meg om kvelden, så var det vondt. Jeg hadde så vondt i ansiktet. Og jeg hadde jo... Jeg kunne plutselig få feber ut av det blå, liksom, og så kunne det gå fort over igjen, men det var tydelig at kroppen prøvde å sende meg noen signaler. Og jeg var jo... Ja, wow! Altså, jeg hadde så mange ting. Altså, jeg har hørt mye verre ting blant dem jeg coacher. Altså, noen blir jo til og med midlertidig blinde, eller de svimer av. Jeg var ikke der. Men nei, uff. Mangel på konsentrasjon, glemsomhet. Altså, du kan fort havne i konflikter. Jeg var jo ikke klar i kommunikasjonen min. Uff, det er vondt å tenke tilbake på, men når det har gått så langt, så er det også vanskeligere å komme ut av det. Men det var én ting jeg gjorde som jeg ikke hadde tenkt så mye over da, men som hadde blitt en nesten sånn avhengighet for meg, og det var å gå hjem fra jobb hver dag, og det var 5 kilometer. Det betyr at jeg gikk nesten en time hver dag hjem fra jobb, come rain or come shine,
Og det tror jeg var en av de få tingene som var en sånn positiv mestringsstrategi, fordi jeg var også en som drakk vin når jeg kom hjem fra jobb. Og selv om det var ett glass, så jeg jo at over tid, det gjør da ingen tjenester. Jeg trodde som deg at det var noe som liksom fikk meg til å roe ned og litt livskvalitet med den der. Må jo nyte litt, var det jeg sa til meg selv. Ja. Og jeg synes jo vin er helt sinnssykt godt da, ikke nødvendigvis for alkohol, men bare smaken liksom. Så jeg kunne så lett rettferdiggjøre det glasset med vin. Men jeg så jo, og jeg ble redd over tid, jeg ble redd for at jeg skulle bli avhengig av det alkoholen, ikke sant? Så det bare fyret opp mer stress. Så etter hvert så begynte jeg å se, liksom, ok, jeg har noen strategier som er dårlige mestringsstrategier, og så har jeg noen som er gode. En annen ting, jeg begynte å meditere, det var også en sånn, jeg føler, lifesaver, altså. Det, meg også. Og det lurer jeg på, liksom, når man går på skole, hvorfor har man ikke mer ut av dette inn i sånn mestringsstrategier på å håndtere press? Jeg ikke så glad, jeg bruker ikke ordet stress i det hele tatt, som du vet, så jeg kjenner jo at jeg må jo meditere etterpå. For meg har ordet så mye negative erfaringer i livet mitt, ikke sant? For det var stress som gjorde at jeg tippet over og ble syk og ble liggende nede så lenge. Eller ikke liggende, jeg lå ikke veldig mye nede, men jeg ble liggende på sofaen og drikke enda mer vin, for å være helt ærlig. Og da, sant, når jeg gjorde det, så tenker jeg bare, det vil jeg ikke ha i livet mitt. Så jeg bruker bare andre ord. Så det å håndtere press for meg er positivt eller negativt. Ja. Og det å håndtere press sånn at det forholder seg positivt, det er jo det du snakker om stressmestring, egentlig. Mm. Så hva er det du gjør da for å da holde deg i de, hva slags rutiner du har? For meg var det også meditasjon. Jeg bare, hvorfor hadde jeg ikke dette på skolen? Hvorfor var det ingen som, jeg prøvde å lære min sønn min det. Og han sa bare, nei, jeg skal ikke bli som deg, yoga-kjæring. Ta med den største despised mamma, du har mye for deg, men jeg skal ikke bli sånn yoga-kjæring. Altså sånn gamle kjæring i yoga-pens var tydeligvis det verste han kunne tenke seg. Ja. Mens jeg ser jo det at han som ungdom har jo masse stress i livet sitt. Masse sånn ut, liksom, hva han burde gjøre, hvilken skole han bør på, hvilken jobb, hvor han burde ha vært allerede, hvor han ikke er henne, ikke sant? Sammenligner seg så til de grader, og jeg bare, ok, 8 puster kan gjøre enorm forskjell, og han bare, no way. Hva tror du hvis det var en av de unge lærere som hadde kommet på skolen og visst dem det? Ja, nei, jeg tenker akkurat det samme, men jeg tror også mindfulness er litt mer, altså i hvert fall på noen skoler begynner å bli introdusert, og også i helsevesenet blir det også mer tatt i bruk nå, for at man har nok dokumentasjon på å vite at dette her virker. Og det finnes jo ikke noe quick fix for stress, men det nærmeste du kommer, etter min erfaring, det er mindfulness-øvelser eller annen type meditasjon. Da. Jeg kan jo bare mindfulness-meditasjon. Men du kan sette en sånn der klips på øra som måler hjertefrekvensen din, og så kan du sitte og puste rolig og bare fokusere på pusten din i 5 minutter, og så vil du se effekt. Altså, det finnes jo sånne måleapparater, så det er jo ikke noe å lure på. Nei. Dette her funker. Men så for meg så har meditasjon, det har vært kjempeviktig. Og mange tenker at de kan få det til, men du kan få det til. Det er ikke mulig å gjøre det feil. Bare følg guidingen hvis du finner guidet meditasjoner og sånn. Så meditasjon er noe. Og så nå så trener jeg om morgenen, selv om det bare blir en halvtime. Og det kjenner jeg gir meg veldig fokus da. Og da blir jeg mer effektiv. Fordi jeg er mer fokusert i jobben min, så meditasjon, trening. Og så uansett hvor heftig det er og livet skjer og sånn, så prøver jeg å gå meg en tur. For det en gåtur, en rask gåtur på jeg liker å gå en time, det hjelper på alt, altså. Jeg er helt enig. Og så skriver jeg dagbok. Ja, ikke hver dag, men jeg må ha et sted. Jeg må ha stilletid. Jeg er introvert. Jeg trenger å være alene. Jeg kan reise en uke på hytta alene, eller jeg kan dra 2 uker til Thailand alene. Jeg trenger alenetid. Det er stressmestring for meg. Ja, det er en livsnødvendighet, men det er liksom det å være oppmerksom på
Så en av de tingene som jeg innførte etter nummer to, hvor jeg ble syk, så innførte jeg å måle energien min når jeg sto opp og når jeg gikk og la meg. Og det var også en bevisstgjøring og sette en intensjon på hvor jeg ville være og hvor jeg faktisk var. For da visste jeg at det gapet måtte lukkes. Så hvis du står opp og tenker bare du er like sliten når du står opp som når du går og legger deg, så må du faktisk gjøre noe annet i løpet av den dagen. Og det er jo egentlig veldig enkelt. Det er liksom drikke vann, trene, maten du spiser og hvilen du får. Og hvis du står opp da etter hvile og er like sliten, da må man gjøre noe annerledes. Ja, helt enig. Jeg prøver, altså der du jobber på en måte litt sånn forebyggende da. Fordi du har en formening, når du måler deg selv, du har en formening om hvor du vil være, så er det også litt sånn, jeg tenker at det er å forebygge. Det er jeg også opptatt av, for eksempel når jeg skal inn i lansering da, som gründer, at jeg vet nå kommer det en periode som vi krever litt ekstra med, og reit inn med de gode vanene, ikke sant? Da er det mye strengere på kosthold, og sånn som jeg ellers kan være litt løsere på, men da vet jeg at nå må jeg fungere på mitt aller beste, da må jeg stramme inn vanene, og det har effekt umiddelbart. Det er det som er så motiverende når du først tester ut, ikke sant? Du ser at det virker. Ja. Ja. Det er det. Jeg ser, for meg så det er jo veldig mange bygd, vi er bygd forskjellige. Og hvis jeg begynner å innføre de vanene i en fase hvor det er mye press, så går det ikke det. Jeg er nødt til å starte 4 uker før. Mm. Så nå skal jeg inn og operere, og da har jeg lagt til meg gode vaner, for da vet jeg det at kroppen blir ikke akkurat det samme. Så da har jeg laget de gode vanene 4 uker før, sånn at jeg fortere kommer meg igjen. For hvis jeg skal i en nedtur eller en pressperiode legge nye vaner, så oppfatter jeg det som mer presset. Jeg begynner 4 uker før, så det er også en sånn, for oss som da tenker at det blir mer press å legge på nye vaner, så start tidligere hvis det funker for deg. Ja, så, det er noen vaner jeg ikke firer på, altså. Så, ja, det vet jeg, du er vanedyr som meg. Så hva er noen vaner som du ikke firer på, så du tenker deg at dette her er noe som hjelper deg til å være din beste versjon? Det er å gå. Gjerne før jeg føler behov, den gåturen min da, som er liksom i naturen, den firer jeg ikke på. Det er ikke sånn at det blir for stygt vær, eller jeg har ikke ork, eller den prioriterer jeg alltid, særlig når jeg kjenner at det er, og det er ikke sånn at jeg nødvendigvis gjør det hver dag, det kommer an på hva annet jeg har trent, men den skal det mye til for jeg rører, altså. Og så er det, jeg har en grønn smoothie som jeg ofte drikker, fordi at, altså, da mener jeg nesten hver dag. Og det er også fordi at jeg bare føler, den er god, og den inneholder masse grønnsaker, så jeg bare kjenner at den gir meg energi og et sånt minimum av grønnsaker hver dag. Det å se at den synes jeg er lett å opprettholde. Jeg er ikke sånn selvdisciplinert av natur, så jeg må virkelig ha noen sånne, det må være attraktivt for meg å gjennomføre gode vaner, sånn for eksempel trening. Jeg trener ikke noe lenger som jeg ikke synes er gøy, sånn holdt jeg på lenge, det har sluttet med. Nå trener jeg danserobikk, for det vet jeg, det kan jeg gjennomføre, for det er gøy. Så sånn tenker jeg da. Så jeg er ikke veldig rigid, men gåturen min, den grønne smoothien min, og så prøver jeg med den dansaerobikken, og meditasjon selvfølgelig, om det bare er 5 minutter jeg får tid til. Men det kan jeg altså klemme inn liksom før jeg skal i et møte, eller sånn, både sånn akutt stressmestring, men også forebygging. Så jeg som har ADHD, jeg er jo veldig rigid. Jeg skal ha huket av. Hvis jeg får huket av, så er jeg jo happy. Så vi er forskjellige. Og det er jo det som er så herlig, at man må finne sin måte å gjøre det på. Sånn at jeg tror mitt system, hvor jeg er veldig rigid, morgenrutine, trening hver dag, så mange liter med vatten, og jeg bare huket av. Jeg måler jo alltid, ikke sant? Når jeg står opp om morgenen, så får jeg opp fra den der lista mi, hva har jeg gjort for noe? Og så får en statistikk. Da er jeg happy, for jeg vet at en ADHD-person trenger systemer. Ja. Ikke sant? Vi trenger systemer, og hvis vi ikke har noen systemer, så flyter alt bare ut. Så det er så interessant. Så hva er det du tenker at de som er nå, de vet at de er på feil vei? Hvor starter de å hanke seg inn igjen, sånn at de sier bare, ok, nå er jeg en plass i livet, jeg
ikke vil være. Er stresset begynner å eie meg? Hvor starter du på å snu det? Du begynner med det helt basic. Det folk ofte glemmer, og det søvn, kosthold, hvile, de nærmeste relasjonene dine, og så en eller annen strategi for å ta vare på den psykiske helsa di. I min verden jo det da meditasjon eller mindfulness. Så søvn, ofte, så hvis det søvn det mangler, altså, eller hvile, begynn der. For hvis ikke du sover nok, så det veldig vanskelig å implementere nye vaner eller gjøre noen andre endringer, så du må sikre at du har overskudd til å begynne å gjøre de endringene du vet må komme. Da må det være basic, grunnleggende ressurser i livet ditt, som de tingene jeg nevnte nå. Jeg helt enig. Jeg vil anbefale en app jeg bruker, som heter Breathe to Relax. Den fikk jeg kjente at jeg var på feil vei etter covid, og så fikk jeg hjelp av psykologen min, og da sa han bare, den her for hvem som helst å sove. Og jeg måler jo som sagt alt, også når jeg sovner. Så jeg har gått ned fra å ligge 45 minutter til nå å sovne på 9 minutter. Wow. Og det gjør jo veldig mye når du ligger der i 45 minutter, bare, Gud, skal ikke sovne snart? I før så lå jeg jo 2-3-4 timer, så nå var det 45 minutter. Og nu, når du går ned til å ro deg ned da, til å sovne på 9 minutter med en app, jeg var bare blown away. Så hvis det noen der ute som trenger hjelp til å sovne inn, så den absolutt noe å tenke på. Hvordan sovner du? Hvordan får du sove? Det har jo vært mitt store problem, da, innsovning. For hvis jeg først sovner, så har jeg bra søvnkvalitet, men jeg synes jo det hjelper med mindfulness-praksis. Det, hva betyr det, mindfulness-praksis? Det mest meditasjon, men det også andre ting som kroppsskanning, eller du kan gjøre noe, for eksempel spise et måltid, eller ta en dusj med full oppmerksomhet på det du holder på med. Det kan være typisk sånne fargeleggingsbøker, men jeg foretrekker kroppsskanning og meditasjon, det det jeg gjør mest, for det en sånn formell praksis, heter det. Så det synes jeg har en veldig god effekt på søvn. Og så når du først ligger der og ikke får sove, så det noe som heter søvnstress. Jeg var sånn som kunne bli megastresset. Altså typisk hvis jeg skal stå opp tidlig for å ta et fly, for eksempel, da det typisk at jeg ikke får sove fordi at jeg stresser for at jeg kanskje skal miste fly. Eller... Exactly. Men det jeg har lært nå, da, det at jeg må ikke bli liggende, stå opp etter et kvarter, ta meg noe å spise, ikke la meg rive med av det der søvnstresset, men tenk at søvnen den kommer. Prøv å liksom ha tillit til at den søvnen den kommer. Det ordner seg. Så det har hjulpet meg. Og så det selvfølgelig dronninga av søvnhygiene, er jo å legge seg til regelmessige tider. I januar så fikk vi en bikkjevalp som måtte opp tidlig om morgenen, og det var ingen bønn. Vi måtte bare legge oss tidlig for at vi skal ha overskudd og stå opp med den bikkja og ha våkenetter og greier. Jeg har aldri sovet så godt, fordi den bikkja den får vår i seng klokka 11 opp klokka 7 morgenen. Jeg har sovet så godt. Ja, fantastisk. Det visste jeg ikke at det var en sånn bieffekt av å få bikkja. Nydelig. Det er jo ofte det som stopper folk. Jeg har en alarm som går på 9.19. Da står 9.19 på kvelden, PM, da går alarmen min, og da tar jeg en restaurate, da slår jeg av mobilen, da avslutter jeg TV-programmet sånn at jeg er i seng til klokken 10:30, da søver jeg. Så hvis du får inn en sånn rytme, så begynner kroppen å vende seg til det, og det er jo det handler om egentlig, at kroppen ikke skal bli styrt ut av hva som er på TV, men at du tar kontroll på det. Nei, det mye man kan gjøre, altså stressmestring er ikke rocket science, alle kan lære seg det, men det ikke noe quick fix for stress, men det handler om å følge med på seg selv, altså, hvordan har jeg det nå, logge inn og bare sjekke stemningen, hva har jeg behov for nå, er det på tide å bremse ned, eller til og med stoppe helt opp, og så er det å ha noen strategier da, for å roe sinnet, for det jo gjerne det stresset, ikke sant, at man blir liksom kjørt i tankene, det kan alle lære. Ja. Og du lærer det bort, hvor kan de finne deg? De kan finne meg på nettsiden min, kristinvealt.no, eller på Instagram, kristin_vholt. Med W. Ja, det er godt. Og DT. WDT. Nei, ikke DT, bare LT.
Kristin Weholt. Weholt, ja. Jeg tar alltid feil på det. Så. Du er ikke alene om det. Da vet du det. Men Kristin, dette må jeg si deg. Det er noe av det viktigste folk kan lære, er hvordan de skal håndtere utfordringene sine bedre, sånn at de ikke opplever negativ stress, men faktisk håndterer det bedre, for det er jo sånn man vokser. Ja, det finnes ikke noe stressfritt liv, og det er det jeg mener med å ta liksom stresset ut av stresset. Ja. Aksepter at stress kommer og går, men hvordan du tar det, det er det det handler om. Ja. Ja, og det er det du holder på med, så jeg sender den din vei. Du rocker, og jeg er så glad for å få lov til å jobbe med deg. Og dette, ja. I like måte, Gry. Spennende kurs også det, for dette er vel noe som man burde hatt når man er på barneskolen, men nå når man vet bedre, så må man gjøre bedre. Ikke sant? Yes. Tusen takk, Kristin. Takk for nå, Gry. Det var altså et rått intervju med herligste Kristin. Du finner linken til hennes Instagram og til hennes profil på shownotesene, så du kan gå inn på grystinning.no/blog, ikke blogg med to g'er, og så finner du hennes kontaktinfo, eller hvis du lytter på Spotify og på iTunes, så finner du linken hennes der også. Hvis du er en av de som digger Gründerkanalen og ble inspirert, så glem ikke å tagge både meg og Kristin når du deler det med dine venner på Instagram Story eller Facebook Stories. Vi gleder oss spesielt mye til å høre hva er det du tar med deg fra dette intervjuet. Vi høres allerede i neste uke. Gå gjerne og last ned din morgenrutine. Du kan justere den som du vil, men du får noen rå tips på grysinning.no/smartmorgen. Der har jeg altså gitt mine beste tips for hvordan du kan starte dagen din og ta styringen over dagen din, og ikke minst komme inn i gode rutiner nå når vi starter høsten. Oppgrader, hvis du allerede har en morgenrutine, så oppgrader deg selv nå når du starter på den nye høstsesongen. Med det så sier jeg, vi høres allerede i neste uke.